Hei og velkommen til dagens fredagstips. Har du noen hatt behov for å sende ut en e-post på en bestemt dag eller et bestemt tidspunkt? Kanskje du vil sende en e-post ut til en som har bursdag, og du ønsker at e-posten skal komme akkurat på dagen? Eller du vil kanskje gjøre klart et tilbud for utsendelse før helgen? Tilbudet skal ut på mandag. I Outlook så har du muligheten til å planlegge utsendelsen av en e-post. Så følg med, så skal vi vise deg hvordan. Første du må gjøre for å sende en planlagt e-post er å opprette en ny e-post slik du er vant til. Her kan du nå legge inn mottaker, et titelfelt, en tekst og også et vedlegg. Når e-posten er ferdigstilt og du er klar til å sende ut, skal du nå trykke på alternativer som du finner oppe på menyen i Outlook. Her finner du helt til høyre et valg som heter utsett levering. Jeg kommer ikke til å gjennomgå alle valgene du får her, kun de mest brukte, så du må gjerne eksperimentere litt selv etterpå. Jeg vil gjerne ha en bekreftelse på når meldingen er sendt ut, så jeg velger å huke av for dette. Det betyr at Outlook vil sende meg en liten melding når den planlagte e-posten er sendt. Nå skal jeg velge når e-posten skal sendes ut. Velger først dato og dag, og så velger jeg klokkeslett. Når dette er gjort, så trykker jeg lukk, og så kan du trykke på send-knappen slik du pleier. Og som du kanskje ser, så kommer nå en liten melding med bekreftelse fra Outlook når e-posten er sendt ut. Det var alt vi hadde for i dag. Hvis du ønsker å se flere tips, lik oss på Facebook eller abonner på YouTube-kanalen vår. Vi ses i et annet tips.